BDO er jo et rådgivnings- og revisjonsselskap. Jeg er selv regionleder for Region Sør-Vest. Den regionen strekker seg fra Bergen til, i nord til Kristiansand i sør. Og veksten den har egentlig kommet i alle tjenesteområdene. Altså både revisjon, regnskap, kanskje spesielt mye på regnskap, men også på advokat og råd som er etablert i 2017. Så det er litt av grunnen til at vi trenger nye folk. Det vi ser etter, det er deg som på en måte ønsker å bli en del av et miljø der du får lov til å være en del av et fellesskap. Og som på en måte kjenner på en nysgjerrighet etter hva er det som gjør at BDO faktisk er både en veldig attraktiv arbeidsgiver, samtidig som en er en veldig attraktiv leverandør for veldig mange aktører i næringslivet. Og det betyr jo at du får jobbe med kunder der du egentlig får være involvert fra A til Å. Du får lov til å jobbe tett med eiere, med ledelsen. Du får lov til å jobbe i lag med andre BDO-ere. Og så får du lov til å påvirke dette selv. Du kan komme med ønske, både i forhold til hvilken bransje du ønsker på en måte å spesialisere deg mot, eller hvis du ønsker på en måte å jobbe litt bredt, okay, så får du også muligheten til det. Og har du noen gode ideer, noen spennende ting som du tenker, det hadde vært litt artig å få prøvd ut, så tror vi at BDO kan være den rette plassen. Det er kort avstand også til de som er beslutningstaker i BDO, så har du en spennende idé, kom med den, og vi skal prøve i fellesskap å faktisk klare å forvalte det til å bli noe mer enn en idé. Hvis du ønsker en utfordrende og spennende hverdag, så ønsker jeg at du skal ta kontakt enten direkte med meg, eller så kan du legge igjen CV